Kjempeflotte rigg. Vil gjøre et godt stykke arbeid for oss. Passe inn i alliansesammenhengen som vi har planlagt, og ikke minst performance first. Vi har satset på å ha effektive rigger, effektive branddesign og fantastiske folk, som vil gjøre at vi får sikre, kvalitetsfokuserte og gode produktive leveranser. Denne riggen den har det siste av kommersielt tilgjengelig digital boreteknologi. Og spesielt så vil jeg nevne Novos, som er en prosessautomatiseringsplattform som gjør oss i stand til å kjøre automatiserte boresekvenser mot tidligere, der vi opererte maskinerne mer manuelt. Ja, for meg som jobber med teknologi, så er jo alliansen en unik modell der vi kan jobbe mye tettere sammen med operatørselskapet og serviceselskapet Halliburton. Vi kan jobbe over lengre tid og legge felles planer som vi jobber igjennom i sammen. Det betyr at vi klarer å skape resultater raskere, og at det blir enklere for oss å ha en veldig god samhandling og implementere løsningene fortere. Jeg er overbevist om at det å jobbe i som et integrert team i en allianse, det er det som vil gi oss mer effektive boreoperasjoner, og vi kan levere nye brønner, effektive brønner, til en lavere kostnad for selskapet. Og vi kan levere flere brønner. Vi kan bore flere letebrønner, vi kan finne mer olje.